tett på. Hei. I dag har jeg tenkt å snakke litt om de valgene som du og jeg tar egentlig hver dag. Viktige valg, og det blir viktigere og viktigere ettersom tiden går. For det vi opplever i vår kjære nasjon, Norge, det er at det er sterk polarisering som foregår, og liberalisering av samfunnet. Og vi som er kristne, vi kan egentlig ikke leve lenger med å være litt i verden og litt i Guds rike. Det faktisk fungerer ikke i det hele tatt. Vi må velge det ene eller det andre. Da jeg var liten, da jeg akkurat var blitt kristen, så hadde jeg en fot i verden og en i det kristne, og det funket veldig dårlig de første 10 årene av mitt kristne liv. Så jeg har erfaring med det der. Men det er viktig å velge riktig. Så velger vi rett, da, så er det jo en stor anledning til å demonstrere Guds godhet og kraft og visdom i disse dager. Så det var det jeg tenkte jeg skulle snakke litt om. I Malakias 3:18, der står det at da, det er nå egentlig, skal dere igjen se forskjell på det rettferdige og urettferdige, på dem som tjener Gud og dem som ikke tjener ham. Så forskjellen kommer til å øke, det er helt, helt sikkert. Så hvilke valg er det jeg egentlig tar hver dag, bevisst eller ubevisst? For det første, hva er det jeg snakker om? Hva kommer ut av min munn? Det er jo en klar test på hva som opptar meg. Hvis jeg har barn i skolealder, hvilke skoler er det egentlig jeg sender barna mine på? Hvilke nyhetssendinger er det jeg leser eller ser på? For de påvirker oss, ikke sant? Hvilken menighet er det jeg er en del av? Hva forkynnes der? Hvor stor del av livet mitt lar jeg egentlig være i samsvar med Guds ord? Dette er jo noen sånne indikatorer hvor du kan se litt hva vi egentlig velger. Så det er 4 temaer som jeg hadde tenkt å si litt om i dag, når det gjaldt disse valgene. Det første er Israel, altså Guds nasjon, Guds folk. Det andre er om abort og menneskeverdet. Det tredje er om dette med kjønnsmangfold, som er et sånt nytt ord, som ikke kommer fra Herren, men fra de som holder på med dette her. Og det fjerde, samliv, og slike ord som bonusbarn og slike ting. Dette er de 4 tingene jeg hadde tenkt å ta opp, og så ser jeg litt på hvilke valg vi egentlig kommer til å ta i den forbindelse. For det første, vi ser at antisemitismen i Norge er på vei opp igjen, veldig raskt. Og det har skjedd på svært kort tid, siste året faktisk, etter 7. oktober, da angrepet på Israel kom, og vi fikk se den største jødemassakren etter 2. verdenskrig, ved at Hamas tok livet av, det var det 1200 jøder da, eller mennesker som var i det området som ble angrepet. Så hvordan reagerer egentlig Norge på dette her? Hvis vi ser på kirken, så har den tradisjonelt vært mye mot det jødiske folk på grunn av noe som heter erstatningsteologien, og hvor de hevder at det er ikke jødene som lenger er Guds folk, men det er menigheten. Men det er jo helt feil. Paulus, han sier slik i Romerne 11:1, har Gud forkastet sitt folk, altså jødene, og konkluderer med en gang, slett ikke, sier han. Og det har han selvfølgelig ikke.
Jødene er fremdeles Guds folk, og vi er bare plantet inn i det, podet inn i det, som på vintreet. Men dagens krig er da nyhetsstoff hver eneste dag i media, og daglig er også regjeringen i Norge dessverre talerør også for Hamas, altså terrororganisasjonen. Norge har deltatt i å bygge opp verdens største terrorbase med sin økonomi. Det er jo også en forferdelig sak, men vi innrømmer det ikke. Og vi går fremdeles for en sånn tostatsløsning hvor den ene parten heter Palestina, men som i realiteten er altså disse som faktisk vil eliminere jødene og ha de utryddet. Enten de kaller seg palestinere eller Hamas eller hva de kaller seg, de har alle samme mening egentlig. Jødene i Norge forfølges også, og det er jo også slik at under 2. verdenskrig så var det Norge som, eller politiet i Norge som klarte å finne jødene slik at de kunne sendes til utrydningsleirene i Tyskland. Fremdeles så er det slik at jødene er forfulgt i Norge. Vi har bare 700 igjen som er registrert som jøder. 7 og like mange som egentlig ikke er registrert. Men det er jo en trist sak at ikke Norge faktisk klarer å behandle jødene på en riktig måte. Det får konsekvenser. Storbritannia for eksempel, de behandlet jødene svært dårlig fra 1900-tallet og opp til Hitler overtok og skulle utrydde hele folket. Men Storbritannia, de ble en liten Britannia, fordi at de mistet altså ca. 70 land eller områder etter 2. verdenskrig. Og det kan jeg i hvert fall tydelig på å si, jeg tolker det slik at det er Herren som faktisk straffer dem som nasjon. Og fordi Gud straffer de som forfølger jødene, det er bare slik det er i Guds ord, og da bør vi stå dårlig til med Norge hvis vi ser på det. Men jeg takker samtidig Gud for alle organisasjoner og menigheter som i dag står fast og støtter Israel og er tydelige på det. Det er jeg veldig takknemlig for, og det er økende antall som gjør det, og jeg ser frem til at hele Kristen-Norge står opp for Israel med all klar tydelighet og en klar stemme i samfunnet. Det andre jeg tenkte si litt om er abort. Satans mål er selvfølgelig å eliminere alle mennesker som er i mors mage helt fram til fødselen, sånn som de gjør i New York i dag. Og vi har også en tendens til å få denne abortmuligheten helt fram til 18 måneder som man skal diskutere. Ja, det er en forferdelig sak. Kvinnens rettighet, altså dette fosteret, er ikke en del av kvinnen, men faktisk et eget liv. I fjor så aborterte vi altså 12.814 fostere. Et forferdelig tall. I samme 139.16 står det: «Dine øyne så meg da jeg var et foster.» Altså Guds øyne ser oss når vi er foster. «Alle dager er skrevet opp i din bok. De fikk form før en av dem var kommet.» Så Gud har en plan for alle foster til å leve og til å virkelig ha et ordentlig liv. Ikke ta og bli drept. Men jeg takker alle de som hjelper kvinner som lider psykisk etter en abort. Det er klart at vi må hjelpe de kvinner som lider, for det er det mange som gjør etter en slik operasjon. Også de som opplever samlivsbrudd fordi de valgte å beholde barnet
mot mannens ønske. Så har vi det tredje som jeg tenkte å si litt om, det var kjønnsmangfold. Sannheten er jo at det finnes bare to kjønn. Det er mann og kvinne. Status i dag er at du kan faktisk velge det du føler for du er. Så du kan, hvis du er mann, kan du føle, ja, i dag føler jeg meg som kvinne. Jaha. Så tar jeg med noen nytt navn, og jeg kan gjøre ting med kroppen min, men du blir allikevel bare den du er. Den du ble skapt til å være. Skaperen av liv, han vet hva han gjør, nemlig Herren. Men problemet er altså at vi har en lovbeskyttet situasjon hvor disse radikale kjønnsideologistene faktisk da ønsker å innføre en rekke nye kjønn, en rekke nye måter å leve på. Og vi har fått en konverteringsterapilov som forbyr oss om å omvende opp og si, eller hjelpe og rettlede de som er på ville veier. Pålagt undervisning er det i både skoler og barnehager. Det er skrevet mange lærebøker om disse tingene. Og mange nye positive ord, liksom. Er foreningen fri, og regnbueflagget, og rosa kompetanse, og kjønnsmangfold, og likeverd, og så videre. Alt mulig for å liksom forherlige dette her. Men sannheten er altså at vi er bare to kjønn. Det er veldig godt å se at flere og flere tør å stå fram. Det er bra. Og er en klar kristen røst midt i forvirringen. For forvirringen er stor i dag. Og det siste jeg har tenkt å si litt om, det er at i Norge var dette med samliv. I Norge så var det 8500 skilsmisser i fjor. Og i fjor var det også 450.000 registrerte samboerskap. Tenk på det. Det var voldsomt mange. 55% av alle barn som ble født i 2023 ble født utenfor ekteskap. Wow. Og tallene er altså økende. Så dette med ekteskap er egentlig på vei tilbake og er svært, svært utsatt. Og dette er jo en institusjon som Gud har skapt, og alt som Gud har skapt, det er under angrep fra djevelen, det vet vi. Så konsekvenser for oss som er kristne da, det er at vi må ta noen radikale valg. Vi tvinges til det, fordi verden og oss, vi går hver vår vei, ganske klart. Og vi må ikke sitte rolig og se på at denne nasjonen råtner på rot og forkaster sin kristne kulturarv. For vi har en kristen kulturarv, helt ifra Hans Nielsen Hauge og oppover til i dag, så har vi hatt en veldig flott kulturarv som er kristen. Så i dag må folk se et klart alternativ til alle disse løgnene som spres omkring disse fire tingene som jeg nå snakket om. Guds sannhet som vi har i Guds ord og det vi står for. Så da gjelder det å velge rett da. Velge å støtte Israel. Velge å si sannheten. Finne ut hva er det som egentlig Israel har gått igjennom. Hva er negative eller historien om Israel, kan vi den? Og hvis vi ikke kan det, så bør vi kanskje lese oss opp litt, Janne, slik at vi har noe å si om det hver gang de offentlige eller andre påstår ting som de egentlig ikke har dekning for. Så velg å stå opp for det ufødte barnet, foster i mammas mage. Det er så viktig. Velg å sende barna på kristne skoler og kristne barnehager, hvis du har mulighet. Det er ikke alle som har det da. Men hvis vi føler for å bygge noen flere kristne barnehager og skoler, så er jo det veldig, veldig viktig. Det er kjempeviktig. Velg også å si at det er bare to kjønn.
Velg å gå Guds vei med hensyn til ekteskapet. Det er alltid den beste vei. Så Gud sier, eller Jesus sa veldig ofte, våg og be. Ikke bare i Getsemane, men det var mange steder han er virkelig på hugget når det gjelder å få oss til å be og være våkne. Og særlig i endetiden nå, som vi lever i, så er dette en kjempeviktig sak. At vi faktisk våker og ber. I Jesaja 57, 14 så står det, Gud sier, bygg, rydd vei. Ta bort hver snublestein fra veien til folket mitt. Og alt dette som er av løgner som djevelen nå sprer utover omkring disse fire emnene som jeg har nevnt nå, alt dette er snublesteiner for folk flest, men også for oss kristne. Vi kan bli lurt til å tro at det er veldig ålreit å være litt på kompromisslinja, men det er faktisk ikke det. Det er farlig å gå inn i verdens spor på disse fire områdene. Farlig for oss selv og for andre som vi kommer i kontakt med. Og vi har et kall til å være klare på hva Guds rike egentlig sier. Så vi må be, du og jeg. Vi blir kalt til å be. Og vi må be om at Herren åpner våre øyne, så vi forstår hvor stor kraft er det egentlig som bønnen har. For vi kan utgjøre en forskjell, og vi utgjør en forskjell i dag. Hvis ikke vi hadde vært her, hvordan hadde det sett ut da? Det hadde sett ille, mye, mye verre ut enn det vi ser i dag. Så det er veldig viktig at vi bruker den kraften, forstår hvor stor den er, den vi har imellom oss. Så vi må be om at løgnene avsløres. Og kanskje, som jeg sier, blir litt mer fylt av kunnskap om hva som egentlig er løgn, og hva som er sannhet. Vi må be om at liberalismens tog må stanses. Det toget der må stanses. Vi må be for politikerne at de tar de riktige valgene, og de som tar de gale valgene, de må skiftes ut. Altså. De må skiftes ut. Be også for kongehuset. Det blåser rundt kongehuset i dag, og det har en årsak. Vi har en konge som sa, gutter like gutter og jenter like jenter, og han ville ikke etter press fra regjeringen sende en kondolanse til hilsen til Israel etter at 7. oktober skjedde. Det var jo beklagelig. Så vi må be for kongehuset, så ikke det også blir virkelig råttent. Vi må be for regjeringen. De snakker mye mot Israel hele tiden nå, og de gjør mye annet galt innenfor disse fire områdene som jeg snakket om. Så vedtar de lover, og de snakker forskjellige gale ting som vi ikke må jatte med. Vi må be om at de sier sannheten i stedet for å jatte med de onde åndsmaktene som påvirker. Vi må be for at det kommer flere kristne journalister i verdens medier, slik at Guds vilje kan få en større synlighet. Vi trenger jo å være mer frampå, ikke bare på Visjon Norge, men også i offentlige medier, de vanlige NRK, TV 2 og så videre. Der bør vi også komme frem med vårt syn, slik at folk får se og høre en alternativ måte å tenke på. Be også for menigheten i Norge. Det er altså ikke tid til å sove nå. Nå er det
viktig at det kommer opp en bønnevekkelse over hele Norge, som vi har aldri sett før i dette landet. Det må skje. Vi har en i kirken vår så har vi noe som heter Day and Night. Altså vi har en visjon om å be døgnet rundt, på omgang da, selvfølgelig. Men vi må intensivere bønnen, alle mann. Alle som forstår at Gud forventer at vi tar i bruk den bønnen for å forandre vår nasjon. For vår nasjon trengs en stor endring. Og derfor be for Norge, be for disse fire feltene, og andre ting kanskje også. Be også om beskyttelse for de kristne skolene. De er svært utsatt fordi de blir motarbeidet av regjeringen i øyeblikket, og politikere rundt omkring, lokalt og sentralt. Barnehager og skoler og diakonale institusjoner er under angrep, og de får mindre og mindre økonomi. Derfor må vi som er troende, vi må gi mer for å kompensere dette her, slik at disse kan fortsette sitt gode arbeid. I vår menighet så har vi startet opp to nye grunnskoler, 1-10, en i Nordre Follo på Kolbotn og en i Oslo. Det er jo nesten 100 år siden det ble startet en grunnskole i Oslo, som lever, for den lever, den har holdt på nå i et helt år. Og dette er en liten baby som trenger omsorg, så vi er veldig takknemlige for all hjelp vi kan få. Den heter altså Hans Nilsen Hauge grunnskole, og den er, som navnet sier, så ønsker vi da å fortsette i Hans Nilsen Hauges ånd og spre slike gode pionerer rundt omkring i landet fra denne skolen. Og vi tror på at Hans Nilsen Hauge sto for veldig mange gode verdier som vi kan ta videre til barna. Så vi, hvis du føler for det, eller du har barn eller barnebarn som bor i nærheten av disse to skolene, enten i Oslo eller i Kolbotn, eller i området rundt, så er vi veldig takknemlige for all hjelp, både at vi får flere barn og får støtte på en annen måte, og gjerne be for oss, så at vi lykkes, for det er stadig mye byråkrati som ønsker å ta knekken på oss, og økonomi selvfølgelig. Be også om en barne- og ungdomsvekkelse. Hvis jeg kommer tilbake til Hans Nilsen Hauge grunnskole, hnhg.no er altså siden vår på nettet, hnhg.no, hvis du ønsker å gjøre noe for oss der. Så var det dette med barne- og ungdomsvekkelse. Det er også veldig, veldig viktig. Det er neste generasjon vi skal nå med evangeliet, slik at de tar de rette valgene. For barn og ungdom i dag, de får stort sett presentert verdens måte å tenke på skolen og i barnehagen, dersom de går i en offentlig skole eller barnehage. Og da er det veldig viktig at vi ber for dem, for det er ikke alle steder dere har en mulighet for å komme til en kristen barne- eller ungdomsskole. Så da er det viktig at vi ikke mister denne generasjonen til denne verdens fyrste, men at vi faktisk vinner dem for Guds rike. Og det er et ansvar vi har, alle mann, til å be for barna våre og for ungdommen vår, at de faktisk velger riktig. For vi kan ikke miste denne generasjonen, for den kommer til å bli den viktigste generasjonen vi har i tiden som kommer nå. Vi starter med 100 timer bønn i Markus kirke i dag. Og vi ønsker jo da at veldig mange menigheter som vi har allerede satt på vår liste,
Og organisasjoner står sammen. Det har vært veldig, veldig bra at vi har gjort dette frem til nå, og ønsker å forsterke det. At vi søker sammen, alle vi som har en virkelig tro på at Herren kan forandre dette landet, for det kan han. Det er ingenting som er umulig for Gud, og de mulighetene vi har som kristne er enorme. Det er ikke noe som er umulig for Gud, og ingenting er umulig for den som tror heller. Slik at når vi står sammen, så forsterker vi denne troen vår eksponensielt. For Herren tenker, ikke sant, slik at en slår 1000, og to slår 10 000. Det er matematikken der, og derfor så er det viktig at vi er sammen og søker hverandre når vi ber. Hver gang vi kommer sammen, i hvert fall jeg gjør det sånn, at så fort jeg har kristne på besøk hjemme her, så ber vi. Uansett om det er bare et tilfellig besøk eller hva det er, alltid bønn. Fordi bønn er altså veldig kraftig. Et veldig kraftig instrument som du og jeg har fått, og som kan utrette utrolige ting. Det har jeg sett i mitt eget liv, og jeg har sett andres liv, og jeg har sett at Gud, han våker over sitt ord. Han våker over at alt det som han har lovt, det kommer han til å gjøre. Hver bidige ting, hver eneste bokstav som står i dette Guds ord i Bibelen, det kommer til å gå i oppfyllelse. Så vi må bare, den tiden som er igjen før Herren kommer tilbake, bruke det og virkelig gjøre den tjenesten som Herren kaller oss til. For deg og meg, vi er kalt til å gjøre en god tjeneste som en god soldat i Guds hær. Jeg kommer fra militæret, jeg har vært general i Forsvaret, men det er Jesus som er den store generalen. Han kommanderer oss til å be. Og dermed så er det viktig å lyde slike ordrer som kommer fra generalen. I hvert fall mine soldater, de gjorde hva jeg sa, men vi må ikke være svakere på dette punktet her. Vi skal være klare for å gå Herrens vei, også når det gjelder disse viktige valgene i livet. Gud velsigne deg. Det var alt jeg hadde for dagen. Amen.